Tidligere kunne det være vanskelig å få et godt bilde av kunden like fort, da vi måtte sammenfatte informasjon fra flere forskjellige kilder. Strise et godt verktøy for å få en helhetlig og visuell oversikt over kunden, både ved kundeopprettelse og løpende kundekontroll. Den største fordelen med bruk av Strise for oss, det at vi har data fra flere plattformer tilgjengelig på samme plass. Vi sparer mye tid på å slippe å søke opp regnskap, relevante nyhetsartikler og historiske roller selv. Det gjør at vi kan bruke det som utgangspunkt i vår dialog med kunden, både ved opprettelse av kundeforhold og oppdatering av kundeinformasjon. Bruk av data og kobling av disse fører til at vi får et mer korrekt bilde av de faktiske forholdene. Det gir bedre treffsikkerhet og kvalitet i risikovurderingene våre, og dermed en bedre arbeidshverdag for de som sitter operativt. I SMN så bruker Strise som et supplerende arbeidsverktøy i saksbehandlingen. Høyhetsregisteret sammenfatter kunngjøringer og nyhetsartikler. Det er informasjon vi kan gå glipp av uten bruk av Strise. Alt dette bidrar til å bedre dialogen vi har med kundene våre, og det styrker innsikten vi som bank har om deg.